gutt. I botten på Austefjorden på Sunnmøre ligger garden Sunndalsåsen, eller Åsen som man var kallet til daglig. Her bor ikke folk lenger, men bonden Knut Sandnes bor ikke langt unna, og han er her oppe hver dag og steller meg kvart. Knut Sandnes er født i 1896. Når vi skal nå prate om denne herren Kvisten, for jeg puste er på seg, jeg så på å dreie med Kvisten, det var en god brannstøling. Og så fikk jeg hånda til å ta opp, og så begynte jeg og en som er gift med søsteren min, og ta opp rynene. Det er mer enn drev med dette, mer erfaren pekken av dine stakkars sønns i Kvista. Og i ca. 1912, da første brynnene var med å ta opp. På denne utkikksplassen, eller gløsa, et kort stykke fra husa, har fra gammel tid bonden på Åsen stått og kommandert notlager når det var sild eller makrell innst i fjorden. Knut minnes godt første gangen han hadde denne ansvarsfulle oppgaven, 3 dager etter at han hadde kommet til gards i 1926. Så kommandert der, og ja, litt noen notlager gå, og når jeg ropte, la notlager gå. Og makrell, det ble det så mye, det ble kokt fisk, ja. Og det tog vi nå hjemme, så det smakte noe godt med ferske makrell når den kom på garden igjen til aftens. Ja, da så jeg noe, nesten en del fisker, og da var det så godt, men nå låte den være et helt bedre skulle ikke gjøre det. Når øynene svikter, da er ikke det folk som passer opp og gløser dem, men har gode øyne og godt humør. Siden Knut var med og tok opp den første brønnen i 1912, har han lært seg mye om ønskekvisten, og han har hatt stor nytte av han. Å lete opp vatten har vært viktigste oppgaver. Ja, jeg bruker som regel en... Ja, jeg kan bruke både en seljekvist og en bjørkekvist, men den er oftest bjørk jeg holder meg noe til, for den har nå vært viseste. Og du vet, det er mange innbygninger med denne stakkars kvista som... Jeg tror ikke på noe som jeg tror, men jeg får si for min del at jeg har sett at han enda ikke blir kastet. Han tar ikke opp en 5-6 brynner minst. Og ikke nok med det i bærsidene, der jeg er fra, der har jeg gjort så fylje totomsrø. Og der har jeg brukt kvisten, og han lyger ikke på det, og da lyger han på noe annet heller. Du må i alle fall holde noe nøyaktig når du først begynner å lete. Men begynner du å bevege ihop nevene, så kan kvisten begynne å forandre seg og gå. Blir du trykker ihop, så er det akkurat så litt av bevegelse. For det er klyft, bjørkeklyft eller seljeklyft, så du vil bruke det. Og blir du trykker ihop nevene, så kan du få noe til å gå. Så det er om å gjøre å ha nevene godt inn i siden, og så holdes ikke det. Ikke det ligger og beveger seg etter frem. Så kan du lure deg selv. Men jeg merker det med en gang når jeg får det, så akkurat så det er som en magnet i armen eller i kroppen. Kjenner når han begynner å bevege seg og snu seg. Og så ser jeg noe etter om han som ofte har mer til på kvister, for det er ikke snu seg i handen, han er helden, altså det. Han går, må man selv. Ja, når jeg leter opp vatten, så går jeg nå fremover, og så finner jeg nåda, og da går kvisten opp. Og så går du tilbake, og så går du fremover igjen, da går kvisten ned. Og da er det altså en norsk alm ned på åda. For å syne at dybdemålingen stemmer, leter Knut nå opp åra som renner inn i denne brønnen han grov opp for lenge siden. Knut melder altså hvor dypt nede vassåra ligger ved å gå over henne flere ganger, og teller hvor mange ganger kvisten går oppover. Han rekner så ei alen for hver gang. Nå fikk jeg noe sjå, for jeg har tatt opp en brønn utenpå husene mine, og der viste jeg det med kvist. Og der går kvisten 2 ganger,
opp. Og tre ganger jeg går frem på, da går han ned. Og det blir altså 120 centimeter ned på åda. Og det stemte. Stemte nok så nøyaktig. Det var 4 centimeter for lite, men det har ikke noe å si. Mange tror ikke på ønskekvisten. Av de ingen kan forklare hva krefter det er som verker på han. Men folk som har brukt kvisten opp gjennom tidene har vært mindre opptekne av den vitenskapelige forklaringen på ønskekvisten. I stedet har de prøvd å nytte seg av han best mulig i det daglige livet. Ja, det er oftest det folk tror ikke på denne herre, så jeg sier ønskekvisten. Men jeg har nå fått en tro at jeg kan lete opp forskjellig med ønskekvister. Deriblandt så har vi nå et døme her. Så jeg har lett opp i marsjene. Og det er mange som tror, somme tror og somme ikke. Så jeg vet ikke hva vi skal nå tro om det, men jeg har nå litt tro på det, så jeg har funnet dette spettet, og med denne her kvisten så held i høyre handen. Og når jeg nå er ferdig her, så kan vi nå gjøre et lite bevis på, liksom hjemme de jeg ikke ser de, så skal jeg lete de opp. Denne ene kvisten kan du lete opp folk med, for de nå i vinter har de hadde funnet folk i en fond. Ja, de hadde prøvd kvist, og de hadde funnet. Så de kom på mye tro mange på denne kvisten med de i fondfart. Og sil kan du lete opp med kvist. Kvisten er klar, og spittet er nå godt gjemt. Det er banket ned i marka, så flatt som mulig, og enden er dekket med torv og gras. Det er helt umulig å se hvor det ligger. Knut vet bare at det skal finnes en sted mellom løa som han går forbi, og vedskjulet i bakgrunnen. På førerhand har han kontrollert dette området for å finne ut om her er vassårer eller andre ting i marka som kvisten kan slå ut på. Er det vært en lur? Men området er fritt for slikt, så dersom kvisten verker, skulle Knut ha gode sjanser for å finne spettet. På vei mot vedskjulet får Knut så vidt føling med spettet, men han tek det med ro og går et ende litt til sides for der han gikk oppover. Og det var ikke dumt. Det er ikke første gang Knut har funnet spettet sitt i marka, selv om han nok har hatt mer matnyttige grunner for å lete det opp tidligere. Kvisten verker. Ingen tvil om det, men fremleis spør han seg hva det er som gjør at kvisten oppfører seg slik han gjør. Er det trolldom eller hva? Ja, jeg skal ikke si at det er trolldom eller visdom i hele denne kvistegreien. Men det er rennet kvart, for det er ikke alle som kjenner det. Og det må være en slags magnet i folket når jeg kommer til helse og gjør det. Gull kan jeg lete opp, ja, men da litt jeg bruker videre kvist. Jeg hører nå i radio, og de hadde funnet så mye opp i Nord-Norge. Da hadde det da vært 24, så hadde det vært så nyfiken her opp for å se om det var til virkelig med kvister.